Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og vi er tilbake med en ny video. I dag skal vi ha en server review, kind of, hvis det er det der. Vi skal vise frem en server som jeg og et par kamerater bygger. Så, kan du hoppe rett inn i gamen. Her har du da gamen. Der, sånn. Så her er det da gamen, vi kan bare sånn, for at dere vet det, skru det slashbolt for å komme hit og spawne her jeg stod nettopp der. Men, vi kan starte med det dere ser, fra da dere spawner på serveren. Dere ser survival, games, creative, som jeg ikke fikk passe inn i sommer, shop, og et hus, så spawner. Altså shop, det står shop der. Tapper skulle kanskje vært litt bredere, men vi synes det ser litt bra ut, så ja. Vi kan starte med å gå opp i huset her. Nå gikk jeg å gå, for det tar så lang tid, så vi bare gjør sånn. Går vi rett opp i andre etasje. Her er det da ingenting, her står det litt regler sånn. Ikke grief, ikke spam, ikke reklamer, ingen banning, respekt. Ikke rasisme, ingen hacks, ikke bruk caps lock i chat. Oppe her så er det helt flott akkurat for øyeblikket, men vi kan gå ned her. Her står det Hall of Fame. Her har dere litt forskjellige folk, vi kan starte helt her. Modke, han er en praktisk fyr å ha med. Han kan mye om plugin, han kan forskjellige sånne ting som det er praktisk kvinne, han har lært meg sånn latskapaktige ting, og så videre og så videre. Han vet ikke, han tror jeg ikke har noen YouTube-kanal heller, så jeg vet ikke hva han. Men Norbert Hode, også kjent som Video Games Norway, han kjenner det, han er... Han drev mye med bygging, han har bygget mestparten av hele spåen her egentlig, for å være helt ærlig. Så ja, Don Cross, han er Secure Nord, eieren av serveren, ser dere kanskje, owner. Så ja, han har bygget litt, holdt på med plugins, laster inn plugins, dere trenger noen sånne ting. Swipe Dreams, Jensen, han er... Han bygger, det er, jeg tror ikke han driver så mye med plugins eller noe, men det vet jeg ikke helt. Dere har meg. Jeg er også en admin her. Jeg driver litt med bygging, jeg driver litt med plugins, jeg driver egentlig litt med alt. Jeg blir lært opp av han. Så ja, her har dere bare admin der det står Herobrine, så. Hvordan har jeg fått det der egentlig? Shit, samme. Vi kan gå... Rundt inn her, her kan dere skrive det i Free Book & Quill, ikke sant? Jeg tar ut en bok, eller bare, not bad. Jeg kan også sende inn en klage, og du kan sende inn en mobsuit der. Jeg er ikke helt sikker på når man kommer inn der, så vi bare, actually doing it like this. Bare for å se hva som går om det er her inne, her nede. Så vi bare går her, mobsuit der, klagerapport. Her er det jo ingenting inne, men det er hvertfall sånn der, det var sånn jeg kom meg inn nå. Jeg tror faktisk ikke det er noe annet vei inn. Ok, jeg skal ikke vise deg veien. Ja, se om vi kommer oss inn her da. Der. Sånn, så det var det av det. Da tar du litt om booking quid, og så fikser du det. Så der tar du en tomme. Vi kan gå videre til creative huset. Og bare dropping down her, creative. Her er det ingenting enda, det er helt tomt, jeg har helt fått inn plug-in med verden og sånt, så her er det ikke så mye å si, den er rett og slett sånn. Vi går videre til games, her er det da, du må hoppe ned her, det er, jeg spiller ikke ned enda. Jeg skulle hoppe baksiden og si at den her er laget av Norbert Hode og Tom Cross, Vivian Snorri og Sekunde. Ta en titt på den andre siden, det gjorde vi nettopp, så hopp ned til games lobby, så vi stopper akkurat der. Her ser vi fikk opp, hvis du vil tilbake til spawn, skriv flashspawn. Lykke til i minigamene. Her er det da tripwire, så når du kommer over dem, så kommer det opp melding, ikke sant? Så det er sånn det fungerer, jeg vet ikke helt hvordan annet det fungerer. Her nede, her lander du cirka inn i poolet her, etter du har truffet lava. Her er det da eske, FFA, her inne er det parkour som jeg skal vise dere, og one versus one. Parkour ser bare sånn ut, den er... Den har ikke gjort skille med, men vi kan se om vi kommer oss opp til dit. Han har kommet ut, så vi bare casually jumping, ja. Jeg løper skal liksom
Beklager meg ikke. Jeg har litt vondt i halsen i gang, så... det var det som var her. FFA... One vs. One, så ja, vi kan gå tilbake til spawn. Jeg gir ikke å vise alle mapsa, fordi det kan ta litt tid. Så det er bare join server, så får du vite mer om det, ikke sant? Survival. Oi, her funker det. Her kan jeg gå inn i hvert fall. Her bare høyreklikker du på skiltet, så kommer du hit. Bare går du utenfor her, så må jeg huske PvP er på bak skiltet. Når du kommer ut her, så kan dere da drepe hverandre. Leve survival, en vanlig survival-verden, det er ikke noe sånt som jeg skal helt motstående på den. Så her er det bare sånn, ja, sånn er det. Back to spawn, da bare går du på en pressure plate som jeg gikk nettopp på nå. Kommer tilbake hit, tom hand der. Shoppen er da ned her, bare gyr å løpe. Her er det da. You can buy coal, ikke sant? Der har jeg coal, der fikk jeg 2 coal for 10. Det kommer til å bli mye billigere. Her er det litt forskjellige ting som kommer til å komme med. Men den her må jeg bare si litt om. 40 levels of XP. 825 XP. Det er ikke 30 leveler. Men hvis du er... Vent da, jeg kan vise det. Game og 0. 0. Her kan jeg si. Det står 825 XP. Det betyr altså... Når du er i 0, altså du har ingenting. Leveler, absolutt ingenting. Kommer du akkurat i level 30 med når du kjøper det for 1500, som jeg gjorde nå. Men nå kommer jeg bare fra 58 til 61, fordi det er... Nå har jeg minus penger, så må jeg bare fikse litt penger etterpå. Så det blir liksom... Den er litt dum. Men ellers så er det liksom... Du får 30 når du er i 0, holdt opp si. Så sånn er det. Skal jeg feil nå? Oi, jeg skal opp. Ditt. Sånn. Så sånn er da shoppen. Så det tror jeg da var alt sammen. Vi kan bare gå opp hit til spawn. Boom. Der har vi da en spawn, så ja. Tusen takk for at du så på. Tusen takk for at du så på alle sammen. Legg en like, kommenter og abonner. Det betyr utrolig mye. I morgen eller søndag så kommer en Q&A. Der jeg svarer på en person jeg har fått. Det er ikke så mye, men jeg svarer. Så ja, tusen takk for at du så på. Legg en like, kommenter og abonner. Og husk å join serveren. Link. IP i description. Så, see you soon. Adios. Peace.